For det er jo sånn at du har ikke noe boliglån ennå, men du sitter med en del egenkapital eller penger på bok. Nice. Der har du rett og slett valgt en veldig dårlig løsning. Sier du det? Veldig dårlig løsning. Oi. Så hvis du bytter fra den sparekontoen ja. Til en mye bedre, ja. Så kan du spare 7250 kroner året. Er det sant? Så på én time så har vi spart dere for 18000 kroner. Dere håpet jo på en ting at du ja. Skulle spare 1000 kroner. Ja. Og da skulle du bruke de pengene til som har spart penger. Det også veldig mange som har gått inn på vår byttekalkulator på nrk.no og lagt inn den summen som de har klart å spare ved å bytte sine avtaler. Og alle de som har vært her inne, samlet sum så har vi spart folket for nå 6 millioner kroner. Så bra! Ja, og vi håper jo da at du der hjemme nå gjør det samme. Går inn på byttekalkulator nrk.no, legger inn summen din, deler på Facebook. Og det jeg akkurat fikk vite at det veldig mange som inne på finans.